Vi drar och köpte ett X-Mark. Vinjö. Gör det här. Mellom dem her. Droppe på gelendere. Den droppet litt for sent, tror jeg. Nei, finner. Smoke her. Oi. Det mye sur her. Her. Ingen gaps. Ikke mulig å se fra vinduet, hverken høyre eller venstre. Gjentar. Inni hjørnet her. Cirka midt på den i midten av der. Dropper litt under gelendret. Drar droppa litt tidlig. Det blir litt høy. Nei, var det fin ennå. Perfekt. Så har du consmoken på 128x på den her sida. Så la hjørnet her. Så har du teppet her, så har du 1, 2, 3 sånne. Bare stå vanlig, jump drop. Så den skikkelig, tror jeg. Så her. Jump throw. Der. Du smoker relativt bra. Vanskelig for dem å se short. Kjempeeffektiv. Tar den en til. Gjør det her. 1, 2, 3 på teppet, cirka. Jump throw. Langt oppe her, smaker bra. Så har du short. Da er det hjørnet her. Øverst høyre på vinduet. Rim throw. Smaker her, sånn at det er mulig å ta Horus. Så hvis vi kjører vindu, den og den, da har vi relativt bra midtkontroll på Mirage på 128 ticks da. Så har du en ny en på 64, som er sånn her. Der, og dropper på røde der. Den er kjempefin på 64. Det funker ikke her på 128, men... GG's!